Hei sann, Johanna Westin, din suksess i fokus, og vi i vår utfordring med 60 dagers videoblogg. Og i dag skal jeg hoppe rett i det. Jeg begynte å snakke om mindset i går, hvor viktig det at man i tråd med det man tenker, og det man innerst inne tror sant. Om disse to ikke stemmer overens, så har man noe vi kaller for en kaotisk vibrasjon, og det indre, det underbevisste, det du innerst inne tror på sant, det det som alltid kommer til å vinne. Derfor må man jobbe med å styrke sine tanker og endre sine måter å tenke på, få nye tanker, nye måter å snakke på, nye ting å gjøre ting på, og tro på ting på en ny måte, spesielt på deg selv. Og jeg skal i dag, jeg sitter med min egen bok, Fra drøm til diamond, for kvinner i nettverksmarkedning og direktesalg. Jeg jobber jo mye med coacher, helse- og velværeterapeuter og healere. Og jeg har også bruker de samme metodene egentlig for kvinner i nettverksmarkedning, for at det et stort behov av coaching for de som ønsker å lykkes å komme til topplederposisjoner i nettverksmarkedningbransjen. Så derfor har jeg laget et eget program som kun designet for de som jobber med nettverksmarkedning og direktesalg, og boken også følger det samme systemet, for den litt mindre. Den finnes både som vanlig bok og som e-bok man kan laste ned rett til PC-en sin på hjemmesiden på dinsuksessifokus.com. Og jeg skal lese nummer to i kapittel nummer tre, som handler kun om mindset. Og her, punkt nummer to ditt eget selvbilde. Og jeg har lært av mine coacher. Jeg har jo noen favorittcoacher. Jeg elsker Ollie Brown, Fabienne Fredriksen og Kendall Summerhawk. Det mine store forbilder i coaching-verden, som jobber med kvinner som ønsker å lykkes med sin egen bedrift. Og sen har jeg min store, store idol, Mary Kay, som dessverre ikke lever lenger, men hun et stort forbilde for meg i hva som mulig for oss å oppnå. Så hvis dere ikke har lest Mary Kay sin bok, hennes selvbiografi, så snakk med en Mary Kay-konsulent og be om å få lov å kjøpe den boken, om du en kvinnelig gründer, fordi at den gir deg virkelig motivasjon til å ønske å lykkes med ditt eget firma. Nok om det. Og jeg skulle da si at jeg har lært av Fabienne, en av mine favorittcoacher som jeg bruker mye, at det du har å dele med verden, det som å bake brownies. Du har stuen full av gjester, og du på kjøkkenet og du baker brownies. Når du ferdig, så danderer du det på de fineste brettet du har, og du legger det pent. Gjestene sitter i stuen, og de kjenner denne duften av brownies som lukter så godt. Du kjent i din by for å bake de beste browniesene som finnes. Men når du ferdig og dandert dette, så tar du brettet, så setter du deg i kjøkkenet. Noen av gjestene kommer inn og spør på kjøkkenet, hva gjør du for noe, det lukter så godt. Og du bare sier, kom deg ut fra kjøkkenet mitt. Og så setter du deg i hjørnet på kjøkkenet, og så spiser du opp alle disse browniesene selv. Ingen i stuen får smake på ditt mesterverk av bakst. Hva gjør det deg til da? Grådig? Selvisk? Egoistisk? Og på akkurat samme måte det med de gavene og de talentene som du har å dele med verden. Det som du en ekspert innen. Altså, du har kunnskap, og du har erfaring, du har livserfaring, du har utdanninger, du har produkter eller tjenester som du har valgt å bruke som ditt verktøy til å nå ut til mennesker med det budskapet du har. Dine brownies. Du må se at, dette jo gøy, for jeg leste et nyhetsbrev fra en av mine kunder i dag. Hvordan ser du deg selv? Du en liten kattunge som ser deg i speilet, så ser du deg som en løve. Eller du en stor løve og ser deg i speilet, så ser du deg selv som en liten kattunge. Hva ditt selvbilde? Du må se at du den kattungen som ser seg selv som en løve, og virkelig tro på deg selv. Ikke omvendt. Men det de fleste gjør. De ser seg selv så mye mindre enn det de De ser ikke sin egen verdi så sterk som den Se deg selv som den store personen du i livet. Med de gavene og talentene. Dine brownies som du skal dele med verden. Det finnes så mange mennesker som trenger akkurat det du har å tilby. Du kan tenke på at du kaster en stein i vannet, og den ene lille steinen gir ringer på vannet. Du hjelper ikke bare den personen som du hjelper, som kjøper dine produkter eller dine tjenester. Du hjelper også menneskene rundt den personen som selv har fått hjelp.
Så det du gjør, det gir mye større ringer på vannet enn det du kanskje er klar over. Og det poenget mitt her er at ditt selvbilde og det du ser og tror på av det du har å tilby verden, ditt selvbilde kommer til å avgjøre hvordan du handler. Hva er det for handlinger du tar utifra den du ser at du selv er? Don't shrink to fit. Ikke krymp deg selv for å passe inn i noen andres rollemodell. Vær det store mennesket du innerst inne er. Tro på deg selv og gå ut og gi dette her til verden. Det er en gave du har å gi videre, som du skal ta betalt for, selvfølgelig. Det var den punkten jeg hadde lyst til å ta opp i dag, som kan være med å sabotere for din egen fremgang. Hvis ikke dine tanker og følelser stemmer overens med hverandre, og hvis du har et selvbilde av deg selv som en liten kattunge i stedet for den store løven, så kommer du til å ødelegge for din egen fremgang. Da spiller det ingen rolle hvor mye kunnskap du har, for du kommer ikke til å bruke kunnskapen du har, for du ikke tør å gå ut og være den store du egentlig er. Tusen hjertelig takk for i dag, og ha en fantastisk dag videre, og vi snakkes enda mer i morgen.